Vi skal spille V76 til Bjerke denne onsdagen. Espen Haug, han står klar med sine tips, så vi går rett løs på den første omgangen der han ønsker å dra fram trenerformann Espen Askjem med nummer 1 Hilton Molander I en vrien runde, Espen. Ja, det en vrien runde. Det en banker som peker seg klart ut litt senere I avdelingen her, men nummer 1 Hilton Molander har en god sjanse. Kommer til å ta teten, var ute sist og tok teten da fra spor... Spor 6 da var en strykning der vel, vidt jeg husker, så den rask ut og beholder sporen, og tappte jo hesten for Mjølnebrun I dette løpet da, og Mjølnebrun ble jo slått av nummer 6 Finskognox for en liten stund siden den også, så det gjør meg litt usikkert at den på en måte ikke har svart opp helt inn, har jo fått to løp I kroppen etter pause og blitt tredje og blitt annen, så litt usikker jeg, 6 Finskognox synes jeg aktuell utenfor utgangen, og så det hester som 9 Heimstadlommen, Fire Lilletråd som gikk I Drammen 3. mars, gikk egentlig ganske bra begge to, og så det kapasitetstraveren 11 Gomne Sands til muligens også nummer 10 Mailunjerva som utfordrerne, men en Hilton Molander en utgang I V76-en. Bra! Vi går til den andre avdelingen, og det de stallansatte som skal I gang, og her vrien, for du vil ha på samtlige hester, men har kanskje mest ro på 4 Bomsimoni. Jeg vet ikke helt hvem jeg har mest tru på egentlig, men 4 Bommes I måneden kommer ut etter halsoperasjon og kommer ut etter pause. Var jo veldig god I løpet sist, på Bjerke 27. desember. Da får hesten et smørløp og spider voldsomt når åpningen kommer fra 3.-4. innvendig og vinner for Rennesvik da. Så det klart, hvis den opp mot det og får et fint løp, så sjansen ganske god. Men da nummer 3 Mikkel Håre som rask ut, 2 NY Miami rask ut den også. Den blir jo klart slått av nummer 4 Bomsimone på Bjerke 27.12. En Fanny BR, ikke så dårlig den heller, kan få et fint løp fra dette sporet. 7 Revenge nærmet seg jo Erinam og Milmings på Bjerke 7. februar, var også ganske bra på bilet sitt. 6 Pontiac gikk også bra sist. 10 Figaro BR jo favoritten, og har vel den beste kusken I feltet, men bakspor har 2 tetseier I raden. Det har vært å merke seg det også. 8 Milgrom, 9 Tempelum blir på en måte hester som jeg tar på helt ut på vingen, for jeg har ikke lyst til å kappe noen, så jeg tar på alle. 8 Milgrom var jo bra nest sist, slo Astrid for deg, og så gikk også et bra løp mot Karamel Hill og sånn opp I raden. 9 Tempelum har heller ikke gått så aller verst, så de ikke helt sjansløse. Helgrønt, altså, I grafikken ser vi her I den andre avdelingen. Vi hopper altså på en smell I den andre avdelingen. Vi går til V76-3. Et lite, men fint felt. Kalbrotseliten skal prøve seg på en sprint, men du klarer ikke å spille billig her, eller? Nei, jeg klarer ikke det, fordi jeg synes det flere vinnerkandidater. 2 Jervsørappen var ute på Bergstokkerist og gikk egentlig ganske bra. Gjorde det. Det Mino som utenfor blekkene her, ser vi, midt I banen og tar seg forbi, og går bedre på oppløpet Mino enn nummer 2 Jervsørappen, som jo den beste hesten I feltet, men hvordan moralen? Det litt variabel og sånne ting. Jeg ute på clean riktige forutsetninger nå, da. Men jeg tror kanskje at den sliter med å hente en lengde på en finskogsjefen, og Kullblikk uttaler at han har lyst til å sitte der foran, da kan det fort bli dødens. Nummer 3 Linfaksen, den har gått bra I de 2 siste løpene. 5 Alsaker Piril også kraftig forbedret nå, ute I den rette årstida si. 6 Lex Lodney, gikk ikke så veldig bra sist I Laum, men nå det sprint, og hvis den får ligge på rulle her, så ikke det helt umulig det heller. 7 Galileo, gikk også bra I Laum-løpet etter pause da. 4 Vikemil, den siste hesten jeg tar på, men jeg kommer til å spille system og kommer til å gardere, eller kommer til å differensiere litt spillmessig. 1 og 2, dem greia at de skal være tidligst på, men jeg synes det skiller for mye mellom de 2. Og så det at nummer 2 Jervsørappen såpass stor favoritt, jeg synes det litt gærent. Ok, greit. Da har vi spilt forholdsvis dyrt så langt, men du har noen gode objekter også I dette fireåringsløpet som utgjør den fjerde avdelingen. Eller det ikke fireåringen har en fordel grunnlagsmessig, ja, men de 2 du skal dra fram ikke 4 år. 3 og 6, hvorfor? Fordi Tradefaksen så endelig fint til og har egentlig gjort det ganske bra. Galoppert I den siste svingen sist da Frøyepelle vant. Var veldig god fra dødens tredje sist 24. januar og legger også merke til nummer 6 Batimo ute I banen som avslutter bra. Det går ikke så veldig fort med Batimo, men det går mye fortere enn med de andre. Det går vel cirka
30-fart inn her, men avsluttet bra, gjorde Batum også god på Ferjestad sist til andre bak Vollan faks da. Så de to synes jeg interessante, ni frøyepelle. Samme der altså, står i bakspor nå, to T-stær i raden. Så Tian Nagano ut på feil distanse, men jeg, okay, jeg ikke så verst den heller, men jeg synes 3 og 6 interessante på prosenten sånn som det står nå. Spennende med 11 Trådsterk Viking også, som kommer ut her, den eneste 4-åringen i feltet, men jeg tror de velger et snilt løp og kommer til å kjøre i køen. Så 3 og 6 synes jeg interessante i V76-4. Ja, og så spennende å se Flåttens 4-åring da. Selvfølgelig. I sin norske by. Ja. Greit, da har vi det. Vi kommer nærmere og nærmere bankeren, og den kommer her. Kommer nå. I femteavdelingen. Ja. Hvilken hest er det du spiller? Ja, nummer 12, Bianca Sisa. Kjempesterke fartsressurser, er speedy som få. Vi kan kikke på løpet. Vi sitter i tredje utvendig, Tom Erik Sobla, så bare sier det svors, og så løper det dobbelt så fort som de andre, da. Nedover siste bort til langside. Sveiper feltet. Jeg tror det samme kommer til å skje igjen, for det ingen som klarer å stå imot Bianca Sisas speed, og tross spor 12, så tror jeg ikke det noen ting å si. Det en klink vinner i V76-5. Bra, da vi bankeren på plass, og før hesten rekker å komme i mål, så blar vi om til den sjette avdelingen. En sprint der Viking var bene, kommer ut motstandsmessig og grunnlagsmessig, altså tilsier at hesten i Kolnes her skal ha en kanon vinnersjans, men ja. Hvordan det med formen, tror du? Nei, det ikke så gærent, tror jeg. Poeng spesial dette her, da, hvor det stengt for en million, og så det de som har under 400 poeng som kan starte det, og ny Viking var bene, får ikke et finere løp. Her ble det dødens i løpet på Bjerke 27. desember, og synes den fullfører ganske, ganske bra inn, altså. Jeg synes det. Så var også ganske bra Nestis også på Bjerke 16. desember. Så det har vært fiksa og fiksa på. Vi hører jo at Kolnes uttaler, og rapportene skal være gode. Her blir det sannsynligvis 2 Rock'n'Roll Fi, 6 No Limit eller 7 Special Invoice, som kommer til å kjøre litt fra start, og en fin rygg av Viking med Ben. Så det skal være en god sjanse. Jeg kaller det en utgangshest, i og med at disse andre tre hestene, 2, 6 og 8, Jail Tomcat, som har litt usikker for, men leverer noen pangløp, nå sier jeg feil, 7 Special Invoice selvfølgelig, leverer noen pangløp av og til, og skal slippe den av gårdes i hamret, så den kan blande seg en viss, den er på sitt beste. Nå har den vel ikke kanskje vært det nå i det siste, men fått et løp i kroppen av et montelle for å bli gallopp med en gang, så ny Viking var bedre en utgang. Ja, nå gjelder det også da å høre nøye til hva Espen sier her, for nå er vi inne i dagens dobbeltspillet. Denne uken så er det jo ekstra kroner i dagens dobbeltspillet. 100 000 ekstra ligger der denne onsdagen også. Det betyr at vi vet så noenlunde hva vi skal spille i den første dagens dobbeltavdelingen, og vi blar om til den andre, som også er finalen i V76-spillet. Et objekt med Formkryss Dalen. Ja, det er det. Nummer 3, NOR60, som Dalen setter seg opp på nå, og var jo god på Bjerke 24. februar, hvor det en innvendig reise. Der er det Tom-Erik Solberg som kusker, og ser speeden når han får åpningen der. Det går voldsomt unna med NOR60, og jeg kikket på de andre løpene oppover i raden der også, hvor den nummer 2 bak Dr. Joe 15. desember, også avslutningen av den 4. januar, hvor han kommer voldsomt til sen luke. En Chelsea Kronos var god på sprint sist, hvor den galopperte på volteløpet der. Kom bra tilbake, 2 tøffene for altså rask ut. Men jeg tror nummer 3, NOR60, har faktisk en ålertetsjans. Og hvis det ikke blir for mye gærent her, så er dette skal dette være en god sjanse, faktisk. Du har hester som 9 UF Undover Again, da, som også er litt lite spilt, galoppert i den første svingen, ble tatt bort, kjørte oppi der, det ble bråstopp foran hamret. 8 Wendy Settes står jo nå i spor 8, og vant jo dette voltløpet fra døden, så kan den havne litt på slengen her. 10 Faradiba Rivu kommer ut etter 3 måneders pause, og 11 Ebba BR galopperte også i dette voltløpet på Bjerke, så ut fra hvordan de står nå og sånn, så tror jeg nummer 3 NOR60 har en god sjanse. Den speeder voldsomt fort. Ja, et objekt altså kjempeinteressant. Det med snarere 6%. Da vi gjennom, Espen. Takk skal du ha for dine vurderinger. I morgen, eller denne onsdagen, så starter hashtag V76 kl. 17.30. Da gjelder det å sitte benket. Lykke til med spillet.